ønskeliste vokser litt hver dag. Det er så mange ønsker man kan ha. Men det å gi en gave til en venn, det kjennes faktisk nesten like bra. For mine egne ønsker er jo viktige for meg. Men viktigst er å bli en trofast venn, som husker sine venner med en gave og et smil. Og derfor får litt vennlighet igjen. Min ønskeliste vokser ut. Vi begynte å kjøpe julepresanger da. Nei, men det er ikke meg som er julenissen, vet du. Det er han. Det er han som er julenissen. Vi har jo ikke sånne klær som han. Max kan være dum og gjøre mye rart. Men Max er aldri slem, for en Max er alltid snill. Max kan være trist, og Max kan fort bli lei. Men Max er aldri slem, for Max vet hva han vil. Jeg vil være slem, men får det ikke alltid til. Jeg blir ikke sur om jeg ikke er lur, men jeg vil alltid være snill. Men får det ikke alltid til. Jeg blir ikke sur om jeg ikke er lur, men jeg vil alltid være. Jeg vil være snill, men får det ikke alltid til. Jeg blir ikke sur om jeg ikke er lur, men jeg vil alltid være. Det var en stor overraskelse. Han var herlig. Så vi lager han ikke bedre hjemme, så
Den kan jeg anbefale til hvem som helst. Det var en riktig god julegrøt. Har du smakt den selv? Nei, kanskje. Ja, men da har du noe å glede deg til.